Statsråd, å få lov å ta ære for andres arbeid. Men den jobben som jeg var lagt ned gjennom veldig mange år for å få realisert dine veistrekninger mellom Arendal og Tvedestrand, har vært ufattelig mange som har vært involvert i. Enten det er vår lokal- og fylkespolitiker, det er vår statens veivesen, eller det nå har vært Nye Veier og sine byggherrer og entreprenører som har stått for den siste delen av arbeidet. Det som skjer er at vi ikke bare åpner litt over to mil med firefelts motorvei i dag. Men det er altså en del av en sammenhengende utbygging som gjør at vi innan en tiårsperiode har et sammenhengende motorveinett. Kristiansand-Stavanger og Kristiansand-Oslo. Så til lokale ordførere, til fylkespolitikere, til stortingsrepresentantene som er her, og ikke minst til Nye Veier, gratulerer med enormt viktig gjennomført arbeid. Tusen takk til også alle entreprenører og underentreprenører som har bidratt. Og lykke til med det viktigste av alt, bruken av flunkende ny, toppmoderne firefelts motorvei. Åpna! Yeah!